Hello everyone and welcome back on Sailing Prosperity. In this episode I am crossing Skagerak along with two kids, and to do that we had to get up at 4 a.m. and that is really early for me and the kids. The trip is estimated to between 90 and 100 nautical miles, which will take about 16 hours. And even though we got into some strong winds and large waves at the end of the trip, it was absolutely magical to wake up to this fantastic sunrise and no wind. We chose a route taking us further south until we turned east when we crossed the Danish borderline. This was done both to get a couple of knots in favor of the currents, but also because of the wind direction. We did this because of the forecast said that there will be heavy winds during the evening. Halv fem, Celine. Så du er like trøtt som meg. Men dette var bare noe vi måtte gjøre. Nå skal vi krysse Skagerak. Der er halv 3 meter bølger ute. Litt medvind. Jeg tror at det er fast i vinden når vi bygger båten. Det var ikke ut noen seil ennå. Og nå er solen i ferd med å stå. Dette var godt alt tidlig. Kommet godt ut på Skagerak. En 25 nautiske mil har vi tatt nå. Skagerak viser seg fra en meget behagelig side. Vi hadde en del skarpere sjø tidligere i dag. Så jeg mater krabbene litt. Ikke så gale. Litt må man regne med ute på tur. Så gjør man 6-7 knop. Og den som var fremme i Skagen. Nei. 7 i kveld. Skal gå etter planen. Kokken slår til igjen med litt overfartsmat til ungene. Hvor lenge sov du i dag, Victoria? Du sov helt til klokka var 10? Nei. Ja. Gjemmer du deg litt? Ja. Litt frokost spesial. Ok, nå har vi kjørt i hvor lenge har vi kjørt på her? 6,5 timer. Tiden går drittet opp, jo. Det ser men tiden går veldig sakte, og jeg kjeder meg, og jeg har lyst til å turne, og havet er fortsatt bølgete. Altså, oppdatering, ingenting har skjedd. Sola står. Hva står det på den røde linja der? Vet du ikke? Har du ikke brillene på? Det står Danmark. Ja da!
Vi er midt mellom Norge og Danmark. Og øyeblikk så krysser vi grensen over til Danmark. Kjedelig. Vi er halvveis over Skagerak. Ikke det kjekt? Jo, sikkert. Det er kaldt. Jeg må gå tilbake igjen. Og her er min søte lille glass. Veldig søt og liten. At this point of time, there was no more time for relaxing because we were heading into the main route for the cargo ships, and we had to calculate a safe route between them. Da ser vi Danmark. Langt der borte. Men jeg kan ikke gå bort der engang. Jeg skal langt der bort. Nå har bølgene tatt seg opp litt. En del mer sjø. Det er så glede på hverken små eller store. Det er ikke lenge til vi skal runde Skagens rev, Victoria. Torselin har gledet seg til det. Jeg vil ikke vise det helt ennå. De er ganske rullete her på slutten.
Remember to subscribe and give us a thumbs up if you liked the video and want to see more from us. In the next video, my wife, our youngest daughter and my mother-in-law have joined us. And because of a heavy storm coming in over Denmark, we have changed our plans and are crossing Skagerak to stay out of its reach. See you again soon.